Var det flere som bare lata som at de var døde rundt omkring, så at ikke de skulle bli funnet og sånt. Gjerningsmannen hadde kalt sammen AUF-ungdommene. Han sa han skulle informere om bomben i Oslo. Da han begynte å skyte, rømte mange ned mot vannet. Da drev vi og gjemte oss inn i buskene i skogen. For det var redd for at han skulle komme? Ja, og han kom. Han drev og gikk runder rundt øya og lata fortsatt som om han var politi, om at han prøvde å samle alle sammen, kom med redningene her og sånt. Og når folk gikk nærme han, så skjøt han. Han drev og gikk bare rundt og skjøt alle han så i skogen og gikk etter dem. Og han gikk bare rolig, han hadde ikke noe hastverk. Da dro vi bort til vannet og prøvde å hjelpe dem som overlevde. Dana Barsingi var på Utøya sammen med 2 søstre. Da skytingen startet, mistet han kontakten med dem. Jeg så flere av mine venner døde, og så jeg flere av mine venner skadet rundt meg når jeg dro ned til vannet. Det var blodbad, for de hadde ingen vei å flykte, det var bare vann der. Og når folk prøvde å svømme, så skjøt han mot dem. Jeg ville bare finne søstrene mine, jeg ville ikke dra uten dem. Og når jeg var oppe og drev og sjekket etter søstrene mine, så var han der og drev og fortsatte å skjøte. Og prøvde å skyte i hvert fall, men jeg løp, og så det neste jeg så var politi. Så da kom de og reddet deg? Ja. Hvordan har du og dine søsken og de andre her inne det nå? Nei, vi er fortsatt alle sammen lei oss, for vi har mange venner i sykehuset og som ikke klarte seg. Så først skal vi til sykehuset nå, se om det går bra med de vennene som har klart seg. Og da er det trøstetid for den som ikke gjorde det.